Hei, jeg heter Trude Glad. Jeg er konserndirektør i Sparebanken Nord-Norge for Helgeland og Salten. I morgen så spiller Gran en viktig kvalifiseringskamp for toppserien 2018. Jeg og Sparebanken Nord-Norge, vi ønsker oss et nordnorsk lag i toppserien også til neste år. Det er viktig for jentefotballen, det er viktig for damefotballen. Sparebanken Nord-Norge, vi står sammen med Gran og skal på kamp i Nordlandshallen. Kommer du?